så svarer det ikke på spørsmål. Det bare styrker ideen om at vi er veldig gode folk, flinke folk. Det styrker ikke ideen om hvor vi vil hen, og hva vi skal hen. Hva er politikken vår? Hvor er det vi skal? Jeg mener at vi er alt for redde for to ting når vi skal presentere partiets politikk. Når vi skal presentere sosialisme og hvor vi vil. Jeg mener at vi har berøringsangst for å ville styre, for å ville bestemme, av to grunner. Det ene er at vi må slutte å være pisseredde for Stalin. Når vi har snakket om sosialisme så lenge jeg har vært med, har det aller viktigste vi har forsikret om, det er at vi på Guds skyld ikke skal bestemme. Vi skal ikke styre om sosialisme, det skal folk. Sosialisme, og vi kan ikke si hva det er, for det vet vi ikke ennå, for det er vel først videre når folk har tatt makt og styre, og da trer vi til stien. AKP gikk så langt på slutten at AKP bestemte at de skulle ikke eksistere som partiknapper under sosialisme og kommunisme. De skulle i hvert fall ikke ha makta. For av redselen for å bli Sovjet, av redselen for å bli SKP eller KKP i Kina, redselen for å bli et statsbærende parti som innfører et partidiktatur, blir så stor at man går til motsatsen og sier nei, skal ikke ha noe å gjøre, det er folket bestemmer. Rent anarki. Kom opp av fabrikkgulvet. Sosialisten bare vokser fram, uten videre. Folket skjønner dette av seg selv intuitivt. Bare tull. Bare vås. Ingen som stemmer på det, ingen som blir med på det, ingen som verves til det heller. Det er en ren metabegivenhet. Og i en situasjon hvor det er en stor kamp om sosialismen, hvem er de riktige sosialistene, og hvor hovedkritikken av Rødt er, ja, men deres vei sosialismen fører til diktatur. Mens reformismen, den går veldig bra, den tredje veien går veldig bra. Mens deres vei fører til diktatur, så kan det være viktig å forsikre om det. Men hvor mange av dere opplever at hovedproblemet til Rødt som parti i hverdagen dere snakker om det, er at vår strategi for sosialisme er diskreditert, i motsetning til den tredje vei, reformisme og andre strategier? Det er jo faen ikke det som er problemet. Problemet er at det finnes ingen bevegelse for sosialisme. Det er ingen bevegelse for noe alternativ i det hele tatt. Og metoden for å nå alternativet er helt uvesentlig for folk, for det er ikke opptatt av alternativet. Det er ikke noe alternativ å ha noe gjennom. Oppgaven er ikke å reise en metode for sosialisme. Oppgaven er å reise en oppslutning rundt ideen om sosialisme. Om et annet samfunn. Og da må du faktisk finne det med innhold. Og kunne si at sånn vil vi ha det. Vi vil ha sånn og ikke sånn. Ikke bare vi vil ikke ha sånn når folket skal finne ut hvordan det skal bli etterpå når man får folkestyre. Ytterpunktet dette er et demokratisk folkestyre. Sosialisme setter opp demokrati så mange ganger du kan foran sosialisme. Men fortsatt ikke si noe om hva det skal være. Vi må jo ha en idé om hva vi vil. Hvor vi skal hen. Og det må være politisk og konkret politikk. Det er det ene. Vi må slutte å være redd for det. Vi vil si hva vi vil. Vi må diskutere. Hvis vi ikke vet, så må vi diskutere og finne ut hva vi tror er lurest i alle fall. Det er det vi samler oss rundt. Det andre må vi slutte å være redd for å bli sosialdemokrater med å søke makt. Så det i vår bevegelse står å si at jeg vil ha makt og innflytelse. Jeg vil at partiet skal ha makt og innflytelse i politikken. Det er ensbetydende å være sosialdemokrat. Høyre er på vei ut av partiet og ved å være parti. Når folk står og sier sånne ting, så tenker de innerst inne, ja, det er ikke lenge før han eller hun har funnet seg en plass i et annet parti, hvis de er sånn. Og når diskusjonen stopper der, så blir det en selvoppfyllende profeti også, fordi at folk gir opp. Hvis de ønsker makt, innflytelse og betydning i politikken og går til andre partier, eller ellers ikke til andre partier, men tilbake i fagbevegelsen eller andre bevegelser, og gir opp partier. Det er jo det som skjer. Folk går ikke primært til SR-partiet. Folk først og fremst velger ikke jobbe i partier. Men det er ikke sånn, du blir jo ikke sosialdemokrat av å søke makt. Lenin søkte jo makt alltid. Hele prinsipplenismen er å søke makt. Av de veier du kan få makt, til enhver tid. Det er ingen som beskylder ham for sosialdemokrat. Men vi tror at vi er det, hvis vi gjør det. Og jeg mener at du avskriver deg fra politikken på riksplan, ikke lokalplan, men på riksplan i Norge, den daglige politikken, hvis du ikke vil ha innflytelse. Hvis du mener at det oppsøker opp innflytelse, det gjør deg så skjeden, det gjør deg for deg inn i dynamikk, hvor du uansett vil ende opp som Sigbjørn Johnsen til slutt. Eller Raymond Johansen, eller hva som helst. Du må jo ville ha makt i det norske samfunnet i dag. Du må jo ville ha innflytelse, du må ha mening om hva som skal skje. Skal du si at det er ikke sannsynlig at vi får det gjennom? Men du kan ikke stille til valg på. Det er ikke sannsynlig at vi får gjøre politikken vår. Derfor bli med hos oss. Stem på oss. Du kan ikke stille til valg eller organisere partiet ditt rundt analysen din av kapitalismen og analysen din av hvordan reformistiske progressive bevegelser eller reformistiske krav fra